de her reglene. De har kjent godt. Hva betyr regnskapskjøringen for Tromsø by? Ja, dette er jo kjempemorsomt. Det er altså søndag, og klokken er ett. Byen er full av folk. Veldig mange utlendinger. Av folk som konkurrerer i nordisk mesterskap i regnkappkjøring. Og dette er en idrett som, ikke er uten risiko. De kommer opp i 60 km i timen. Og det er altså fra hele Norden. Og selvfølgelig kjempeeksotisk for de som kommer til Tromsø og får oppleve dette. Har du kjørt selv? Ja, jeg fikk lov til å kjøre i fjor mot sametingspresidenten i Gjesnehit. Og da klarte jeg å slå ham, så jeg er da titelforsvarer i år. Du skal kjøre i år også? Ja, jeg skal kjøre i år også. Jeg ønsker deg all lykke til. Ja, tusen takk. Du driver med reinsdyr her ute ved kysten. Hvor er du holdt til med flokken din? En øy ute i havgapet som heter Rebbenesøya. Ja, du har ikke noe reinsdyr med her? Nei. Hvorfor ikke? Man bruker så lang tid på å trene opp og finne rette kjøreregn, og det har jeg ikke tid til. Går det greit å drive med reinsdyr her? Ja, det går veldig bra. Gode slaktevekter. Jeg ønsker deg lykke til videre. Tusen takk. Isak, hvordan har det gått i innledningen hit her? Har du vunnet? Det er ikke mye trening og mye som skal gå vei for det. Søvnvitt, nå får vi se hvem som er først, for de har kjent voldsomt i år, de her reine. De har kjent. Har du vært med før? Ja. Sjette gang. Har du trua? Ja. Jeg har en finale. Lykke til. Ja. Går opp og Reina kommer. Der kommer Joy Vator. Bildt om begge to er med. Han som vinner. Se neste år mot meg. Er det og nå ser jeg. Jeg må se hvem som kommer. Det er Moito som er først. Moito er først. Jeg tror det er Moito, men som kommer der slås det. Men det er... Det er rett nummer 9! Vi får se hvem som vant! I Tromsø. Jon Inge Eira, gratulerer så masse som nordisk mester i reinkjøring 2013. Takk skal du ha. Hva er det som får reinen til å fly så fort midt i byen? Det er vanskelig å si det. Det er når mennesket henger på. Det blir jo... Og så er det litt, sikkert litt konkurranseinstinkt. Nei, altså... Det blir jo verre først. Driver du med rein selv til hverdag? Så nå er det oppe på Vidda igjen? Ja, snart. Feire litt først? Ja. Gratulerer så masse med seieren. Takk skal du ha.